Det begynte med at jeg kjøpte et kamera på mer eller mindre impuls. Etter å egentlig ha hatt lyst på et spillereflex da jeg var 10-12 eller noe. Og så plutselig en dag så fikk jeg en e-post fra Autofil. Hei, vil du komme og ta bilder for oss? Og det ville jeg. Tankesettet bare endret seg totalt, og begynte bare egentlig å tenke bilder hele tiden. Og hele tiden presset meg selv til å prøve å bli litt bedre for meg. Hvis du hadde spurt meg for 10 år siden om jeg kom til å bli fotograf, så hadde jeg jo sagt blankt nei på det. For jeg har sett voldsomt opp til fotografer. Jeg har tenkt at det går jo ikke an, liksom. Men da blir det fryktelig artig å prøve på det selv, da, kanskje. Og det er vel det som gjør det artig, da. Ja, nei, altså, jeg er jo her fordi jeg trives her. Drømmen hadde vært fått i store oppdragen hit. Det er drømmen.